I dag skal vi se på et hagerelatert spørsmål. Og Bård, du har litt erfaring med hagearbeid. Jo, altså det å trimme hekk, det synes jeg faktisk er veldig gøy. Det er avslappende, men det er også veldig viktig. Hvis du ikke trimmer denne hekken, så blir den til et tre. Nettopp. Dette er en tuja som du har med her i dag. Ja, jeg vil si det er siste sort hekk. Ja, den er billig og stygg. Vakker. Nok om det. Da tror jeg trekker meg litt tilbake for å gi deg litt arbeidsrom. Det skal du få lov til. Sett meg her. Det som vi kan begynne med, det er å ta toppene. Nå er den akkurat her, så da tar vi og kapper vi. Sånn, ikke sant? Da har vi tatt toppen. Mm-hmm. Så er det kanskje sånn at vi har lyst til å klippe ned langs sidene her, ikke sant? Ok. Og da... Man kan selvfølgelig gå ned fra stigen, ja. Men jeg liker å beholde stigen. For da, siden du har den her, ja. så tar du gjerne og kjører den, ikke sant? Ja. Da får du veldig godt grep nede med roten, for det kan være vanskelig nok det. Og da er vi... Så er vi her. Ja, ok. Altså, det er mye lettere å komme til på den måten her. Kom over. Ok, og rundt på baksiden. Ja. Sånn? Men da hopper du ned. Ta den her. Hvordan fungerer den sagen? Kan du fortelle litt om det? Ja, det er en... Ja, det er en hekkesaks. Ja, det er en sag var litt feil. Hvis du holder den litt her... Ok. Da kan du ta den, så kan jeg gå opp i stigen. Det går vel gjerne an å gjøre det sittende også, sier jeg. Ja, visst gjør det. Du kan klippe litt igjen. Sånn. Skulle du overta denne her, var det slik som står? Ja, det har jeg. Ja, ok. Sikring av. Her. Ja. Dette er min favorittposisjon. Her kan du ta toppen der. Ja, jeg kan det. Men du kan også ta sidene. Ja. Bladene trekker alltid mot sagen. Men du kan kanskje gå rundt. Kanskje vi tar den på baksiden litt, sant? Man skal vel ikke forstyrre naturens gang for mye heller? Nei, jeg tar... Hopp! Oh, oi, oi, oi! Oh, sant? Hvor det dingler, sant? Og du, alle tenker, nei, nå slår han seg. Ja. Nei, nei, nei. Jeg har jo holdt på med dette en stund hjemme, og du får det til å se så lett ut. Og du får det til å se så uforskammet lett ut. Sånn. Ja. Å, det er jobben gjort. Og verre er det faktisk ikke. Så på spørsmålet om man kan klippe hekken sin selv. Det kan du vel.